ages. Back to the ages. Nå fort i å være i fred. La 80 åra komme, det det du kan gjøre noe med. Morgendagen har alt begynt å gry. Historien slutt. Mulighet hvis vi skjerper oss litt, altså. Og hvis vi ikke har den innstillingen at vi kan gjøre noe, så vet jeg ikke om det noe vits å leve i denne verden. Ja, vi burde heller se fremover enn å begynne å se bakover og trekke konklusjoner av hva som hendte da, fordi miljøet og i det hele tatt, alt har blitt mye større, og alt har forandret seg veldig mye. Du kan lære. Men bruk det ikke som et refreng i en trøstesang. Ikke hør på de som mimrer om gamle dager. Det var i 30, 40, 50, 60, 70 allting egentlig var. Back to the ages. Det er greit, vi kan mimre litt om 60-årene og si at ungdommen var på mars, og at vi virkelig, vi ville noe, vi kjempet mot, eller, mot Vietnamkrigen og så videre og så videre. Men vi må stadig rette blikket og fram, og, ja, se fremover, rett og slett. Jeg synes det vanskelig, for det så mye du må liksom ta stilling til og sånne ting. Ja. Vanskelig å få jobb og... Jeg synes det ordentlig å leve nå. Jeg kunne ikke tenkt meg å ha levd i 60 år, for å si det sånn, da. Ikke si i går, ikke si i fjor, og i stad, og kanskje til neste år. Ikke syng om en drøm, om det som var, som har vært, det vil bli til en sang som sunget i 100 år.